3.3. Førstegradsfunksjoner, del 3. Vi skal se på hvordan vi kan finne funksjonsuttrykket for en rett linje ved regning. Først ser vi på et helt generelt eksempel. Vi tenker oss at for en rett linje så kjenner vi koordinatene til to punkter som ligger på linja. Og vi kaller disse koordinatene for x1, y1, og det andre punktet for x2, y2. På x-aksen finner vi da igjen verdiene x1 og x2. Tilsvarende så vil vi finne y1 og y2. Denne avstanden her, det er den vi har kalt delta x. Dette er delta y. Delta x vil være avstand fra x1 til x2. Tilsvarende vil delta y være avstand fra y1 til y2. Og vi kan si at delta y, det må være det samme som y2 minus y1. Altså den verdien minus den. Da står vi igjen med denne biten her, som er lik delta y. På samme måte får vi at delta x må være lik x2 minus x1. Denne minus x1, så står vi igjen med den biten mellom de, som er delta x. Og da får vi en formel for stigningstallet a for den rette linjen. A er jo alltid delta y delt på delta x, og det må bli y2 minus y1 delt på x2 minus x1. En annen formel vi får bruk for er den såkalte ett punkts formelen. Det er en formel vi kan bruke for å finne selve funksjonsuttrykket. Den ser sånn ut. Y minus y1 er lik a gange x minus x1. Her er a stigningstallet. X1 og y1 er et punkt på linja. Det kan være et hvilket som helst punkt på linja, og vi vil ofte kjenne to punkter. Vi kan like så godt bruke x1, y1 som x2, y2. Det kommer til å stå x1 og y1 i formelen. I eksempel 4 skal vi se på hvordan vi kan regne oss fram til funksjonsuttrykket til den rette linja som går gjennom punktene minus 1, 0 og 3, 2. Stigningstallet delta y delt på delta x var altså gitt ved y2 minus y1 delt på x2 minus x1. Det er x-verdiene som avgjør hva for et av punktene som er x1 y1 og hva for et som er x2 y2. Det er alltid det punktet til venstre som har x-verdien x1, og dette må da være x2 y2. Sett inn i formelen y2, det må altså være y-koordinaten til dette punktet, som er 2, minus y1, som må være y-koordinaten til dette punktet, altså 0. Delt på x2 minus x1. X2, det må være x-koordinaten til dette punktet. X2 finner vi her, altså 3. Minus x1, som er x-koordinat til dette punktet, altså får vi 3 minus minus 1. 2 minus 0 er 2, og 3 minus minus 1 er 3 pluss 1, altså 4. Så vi kan forkorte til 1 halv. Når jeg så skal bruke ettpunktsformelen y minus y1 er lik a gange x minus x1, kan jeg like så godt kalle nå dette punktet 3, 2 for x1 og y1, som dette punktet minus 1 og 0. Jeg velger nå å bruke punktet minus 1 og 0 som x1 og y1. Og da får jeg y minus y1, altså y minus 0, er lik a, som jeg nettopp regnet ut, 1 halv, gange x minus x1, som er
minus 1. Y minus 0 er lik y, får jeg en halv gange x minus minus 1, altså x pluss 1. Og vi ser at til slutt så blir dette en halv x pluss en halv.